Hetsen og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny reaksjonsvideo her med meg i dag. Endelig kommer The Sims 4 årsider. Dette har vi ventet veldig lenge på. Traileren er lagt ut, og jeg er skikkelig spent på å sjekke den ut. Jeg har ikke fått sett på den da. Jeg tenkte jeg skulle gjøre sammen med dere her nå. Så det aller første jeg ser her er at vi kan legge til hver i Simens liv og fortelle nye historier. Delta i årsspesifikke aktiviteter. Betyr det at vi får igjen de her festivalene som vi hadde i The Sims 3? Det er veldig spent på hva de mener her. Og marker høytider med The Sims 4, de fire årssider. Ute 22. juni 2008. 2008? Det er jo 10 år siden. Men 2018 så blir det litt mer riktig. Den kommer da til PC og Mac. Opplev voldsomt vær, delta i årsspesifikke aktiviteter, marker høytiden og dyrk din egen gartenkarriere. Vi får altså en ny karriere, det er veldig spennende på hvordan den er. Krever at du har The Sims 4 grunnspillet, bla bla bla. Ok. Åh, nå er jeg så skikkelig spent på å sjekke ut det her. Dette er jo det som er ulempa med å ha bare mobilt bredbånd. Det går litt sakte her. Yes! Åh, endelig. Det kommer husker! Folkens, det kommer husker! Det her, vet at det er mange som har ønsket. Åh, gurmala, sånn drivhus kommer. Åh. Fungerende husker. Jeg trenger ingenting mer, jeg. Dette er greit for meg. Drivhus og husker. Men se på de bak her også. De også er veldig fine. Ok, jeg tror jeg må sette den litt her, for dette hakket veldig. Jeg elsker den badedrakta der. Den badedrakta der også digger jeg. Denne gleder meg skikkelig mye til. Som vanlig så prøver vi da å se på den en gang til, men i dag litt saktere. Det er nok det her de mener med vinter og sånne aktiviteter. Men du, se på det håret der. Det ser så utrolig fint. Og de klærne her også. De her var jo kjempemorsomme. Og småbarnsklærne der, så dere dem. Se på det her, så morsomt. Det antrekket her. Det var utrolig fint. Det tror jeg kommer til å bli min favoritt. Det ser ut som at det er noe nytt hår på henne også. Jeg er litt usikker på håret her, om det er den som kommer i jungeleventyr, eller om det er noe nytt nå. Og jeg kan ikke få sagt det mange noen ganger. Jeg elsker denne her også. Dette er nytt. Den var fin. Dette var kult. Søtt. Stilig. De kan dra på piknik til og med. Og så kan de ha sånne der vannballonkrig. Utrolig kult. Og snøballkrig. Og så synes jeg det er veldig stilig at de kan da dra på sånn skøyter og sånn, og drive og trikse og alt.
Og det ser ut som det en sånn rulleskøytetriksing også. Håret der nytt, og hun bak der hadde på seg noe nytt nå, ser jeg. Dette er nytt også. Toppen hun her har på seg var også veldig fin. Masse nytt på huset her. Det er sånn som de vimplene nede her, det nytt. Det så stilig. Nye sånne dekorasjoner utenfor der, og igjen huska. Tigger den også. Og så kan du endre det i forhold til år siden, og det synes jeg er stillig. Den småbarnskjolen her, den er fin. Og så er det så utrolig morsomt med den der cardigan til han guttungen her. Håret her, er det nytt? Jeg tror det er nytt. Det er så morsomt at du får litt mer juleting i spillet, for det trenger vi absolutt. Nye handlinger. Du kan nå stå under mistletein. Noe fest av noe slag. Utrolig søt kjole. Veldig morsomt at jeg har tatt med sånn her. Sånne forskjellige ting. Og du kan være birøkter. Har du tenkt over det? At du kan være birøkter nå i spillet? Det er jeg skikkelig spent på hvordan det blir. Om det er da et yrke eller bare en hobby du kan drive med. Jeg er utrolig spent på den. Og at vi endrer oppførsel utifra hva slags årstid det er. Scenen her var utrolig morsom. Digger det antrekket hans. Dette vet jeg ikke helt hva er, men jeg er litt spent på det. Og det er stilig at de kan få støt, men jeg skjønner ikke helt, for han sender noe opp igjen. Kan man bli supernaturlig med den pakka her? Nytt hår på han her. Digger det. Dette er også nytt. Den tror jeg kommer til å bli en favoritt hos meg. Det håret her også. Utrolig stilig. Alt i alt, jeg er veldig spennende pakka. 22. juni kommer den ut. Det er da en expansion pack som jeg har fått med meg, så den vil da koste litt mer enn det vi har fått tidligere. Jeg mener det. Nå husker jeg ikke helt hva prisene for dem er i hodet akkurat nå, men i alle fall det er da en expansion pack, så det er ganske mye som kommer innan. Det ser ut som at det er en ny by. Jeg klarer ikke å dra kjensel på den byen her, men jeg er i hvert fall som sagt veldig, veldig spent på hvordan det her blir. Men da vil jeg uansett egentlig å takke meg. Legg gjerne igjen en kommentar under her på hva du tenker om pakka her. Gleder du deg? Gleder du deg ikke? Hva håper du at kommer i pakka? Og legg gjerne igjen en tommel opp hvis du liker de reaksjonsvideoene her. Så ses vi snart igjen. Ha det!